Hei, dette blir nesten som et nattverdskurs som de snakket om i boka, der jeg skal fortelle dere om nattverden. Når dere i kirka og han sier «Kom, for alt er ferdig», så kan vi reise oss opp, og så kan vi gå opp, og så rett før vi går opp til alterringen, så står det et bord med noen små akkurat så små glas. Så vi tar hvert et sånt, og så bøyer vi oss på kne på de mjuke putene rundt alterringen, og så holder vi den klar, og hånda klar til å ta imot brødet. Og først så kommer han med brødet. Og brødet, det ser sånn ut. Det er en oblat, en runde, helt runde, med bilder av Jesus på korset. Går det an å se? Og så når du får det, så sier han, dette er Jesu kropp. Og så kan du ta det i munnen og ete det. Og så kommer han rundt med kalken, og så tømer han det oppi den lille koppen som du tok med. Og så kan du drikke det. Og så går han rundt og så gir han det til alle. Og etterpå, når han er ferdig med det, så sier han, den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus har nå gitt oss sitt hellige legeme, som betyr kropp, og blod, som han ga til soning for alle våre synder, sånn at de blir slettet alt det galne vi har gjort. Han styrker oss og holder oss oppe i en sann tro til det evige liv. Men det er ikke alltid at vi kneler ved alteret når det er nattverd. Av og til så er det sånn at presten og presten sin hjelper står fremme eller bak i kirkerommet, og så så gir presten ut brød, og så står hjelperen med kalken, og så gir de deg oblaten i hånda, og da må en ikke ta den i munnen med en gang, for da skal en i stedet for å drikke vinen, bare dyppe brødet opp i vinen. Men de sier akkurat det samme. Når du får brødet, så sier han, dette er Jesu kropp. Og når du dypper i vinen, så sier hjelperen, dette er Jesu blod. Og de sier akkurat likt etterpå, så de gjorde på den andre måten å gjøre det på. Den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus har nå gitt oss sitt hellige legeme og blod, som han ga til soning for alle våre synder. Han styrker oss og holder oss oppe i en sann tro til det evige livet.